Da har vi gravd et tversnitt i snødekket ned til det gamle, veldig stabile dekket. Og skal vi se litt nærmere på de lagene som finnes her, og hva som har dannet dem, og hvilken evne de har til bruddforplantning. Vi må se det bare med det blotte øyet. Her har vi snø som er ganske hvit. Det er fersk vindtransportert snø. Så har vi et lag her som er mye blankere og mye større krystaller. Her har det vært noe varme inne i bildet. Det har vært mildvær. Og her nede har vi et ganske løst lag med det vi kaller kantkorn av snø. Da er det varme nede ved bakken og fuktighet som stiger opp igjennom, og så avsettes der hvor det møter kaldere snø. Der blir det bygd opp krystaller, så gradvis svakere. Og så har vi en sånn blanding av slik snø, sånn vindtransportert snø, og smelteomvandlet snø her nede. Jeg kan også se det med å bruke et sånn metallkort her, som vi drar nedover ganske hardt, og så blir det mykt, så her har vi et skille. Og så kommer vi ned til det litt harde laget, hører, det er annen lyd, her er det is, her er det snø. Kan du høre det? Is, snø. Og så har vi det ganske hardt, ja, og så blir det kjempeløst akkurat i det området her, rundt det skallaget, og så blir det hardt igjen her nede. Så skal vi grave, isolere et område her for å gjøre en stabilitetstest. Skal få litt hjelp til oss å sage. Yes. Nå har vi isolert en blokk på 30 x 90 cm. Så bruker vi spaden til å legge den oppå her, og så belaster vi med ulike belastningsklasser. Og det første er fra håndleddet. 1, 10, da var det ingenting. Neste. Der. Gikk det i brudd, men det forplantet seg ikke, så legger vi på en til. Ingen bruddforplantning. Det var det laget som vi markerte i stad med kortet, at en sånn hardhetsovergang her. Se her. Ikke noe jevnt brudd. En sånn Q3. Ser jeg veldig sånn ruglete her. Det er i vindtransportert snø. Her har det vært litt ulik hastighet kanskje i vinden som har flyttet snøen. Og da blir det hardhetsforskjellig, og så kan det skli i forhold til hverandre. Så fortsetter vi nedover. Langt vei kommer nå? 4. Ja. 5, 6, 7, 9, 10. Så er det opp her. Der. Da ser vi får et ujevnt brudd, men vi får brudd to steder her. Over og under skarlaget. Så med større belastning enn her oppe, men da går det i brudd her nede i det kantkornet av laget. Nå er det ganske ruglete brudd, så det er dårlig bruddforplantningsevne. Men det her, etter hvert som kulda fortsetter, så vil denne dannelsen av det som er kantkorn av snø bli kraftigere, og da er det også mye bedre bruddforplantningsevne. Så dette vil bli et problem på sikt.